Lisjons lokale nyheter. Ja da, nyhetsredaksjonen i P4 har sine nyheter. Vi har våre. Ja, eller vi har andres. Eller vi har andres, ja. Nemlig de lokale, sådan. Ja. Mm-hmm. Vi skal starte denne ukens lokale nyheter i Agderposten med en overskrift, en uttalelse fra en arendalitt 33, som åpenbart litt forbanna. Hver gang jeg fyllekjører med båt, blir jeg jo tatt. Ja. Det er årets statement, det ikke det da? Hver gang jeg fyllekjører med båt, så blir jeg jo tatt. Hva dette da? Ja. Dette altså en fyr som ble tatt tre ganger i løpet av tre uker, var det vel? Jo, så det han stemmer fortsatt, det. Ja. Nå kan de vel ikke ta meg mer. Jeg blir jo tatt hver gang. Hver gang blir jeg tatt. Og så kjører han der politiet alltid som hvis nok oppe i Nidelven. Ja, og mer eller mindre hjem til. Ja. Han kjører fyllekjøreruta. Det er det han gjør. Det er flott. Det er et hjertesukk fra en fyr som ikke vet helt hvordan ting henger sammen. Trailere må vise hensyn. Ja. Det er ganske frustrerende at trailere kjører med fergene på fredag ettermiddag når folk skal hjemover. Hæ? Vel nok har de full rett til å kjøre, men kunne la oss pendlere og ferierende få komme fram i køen. Trailere kunne med fordel kjørt på formiddagen. Hilsen frustrert trafikant. De er jo på jobb! Ja, men han skal jo på ferie. Han skal på ferie. De som jobber må vente. Nå skal vi på ferie. Nå kan du jobbe litt en annen. Kan ikke du jobbe litt på et annet tidspunkt? Ja, deilig. Vi skal til Hamar, som kan melde om, dette er jo selvfølgelig, ring pressen når dette skjer. Ja. Uvanlig velkomstkomité utenfor butikken. Mm. En katt. Gjerne strategisk plassert ved blomstene, kan påtreffes utenfor Rema 1000-butikken på Storhamar. Det er jo en artig sak. Han, vi tror det er en hannkatt, dukket opp i fjor vår og ble værende, forteller butikksjef Øyvind Matsberg. Den firbeinte forsvant da vær og føre ble betraktelig mindre innbydende, men dukket opp igjen for noen uker siden. Matsberg sier den har for vane å dukke opp når været blir varmende. Den er veldig kontaktsøkende og får mye kos. Noen kunder har også kjøpt godbiter til den. Det er tydelig at han er lur og har skjønt hvor han skal plassere seg for å få mest mulig oppmerksomhet. De ansatte vet ikke hvor katten har tilhold, men har fått tips om at den bor i nærheten. Den er utstyrt med halsbånd, men ifølge butikksjefen står det ikke noe på det. Han har blitt en snakkis her og kalles Rema-katten. Koselig liten sak der altså. Veldig fint å få med. Ja. Nå skal vi til en sak som ikke er fullt så koselig. Den er ukoselig på alle måter. Vi skal til Lågendalsposten. Sutteklut savner eieren sin. Jeg vil bare hjem. Sier altså da suttekluten tydeligvis til journalisten. Det er de mest irriterende sakene jeg vet om, er når de legger ord i munnen på En sutteklut. Ja, nå er det tomt for ideen. En som har forlatt. Suttekluten er usikker på hvor lenge han har hengt sånn. Han er ikke bitter. Det er ikke Lågendalsposten junior i dette her. Er du sikker? Jeg er sikker. Han er ikke bitter, men nå vil han hjem. Problemet er bare at han ikke husker hvor han bor. Og ikke kan snakke! Heller. Redd Anom. Suttekluten forteller at han av ukjent årsak har blitt forlatt, men han er ganske sikker på at det var et hendig uheld. Han er ikke bitter, men har et sterkt ønske. Jeg vil bare hjem, sier Suttekluten, der han henger på et skilt rett etter avkjøringen til Kløversvingen. Han er usikker på hvor lenge han har hengt der og forteller at det begynner å bli kjedelig i lengden. Ensomt er det også. Han kan jo ikke fortelle det, han vel? Jo, det må vi bare kjøpe. Okay. På toppen av det hele kom det et skikkelig regnskyll lørdag, så nå er han våt hopp juskete i pelsen. Problemet er bare at han ikke kommer seg ned på egen hånd. Han husker heller ikke hvor han bor, eller hva eieren heter. Husker du ditt eget navn da? Nei, det husker jeg ikke. Men du kan kalle meg Tass! Helvete altså. Jeg blir så sinnet på hele Lågendalsposten og journalisten og alle sammen.
En sutteklut. Hæ? Har ikke pels. Ja, men den har ikke pels. Nei, det bare alt det bare rot. Det henger ikke på greip. Dette henger faen meg ikke på greip. Ja, det var det altså. Det var det, har ikke du mer da? Nei, nå, jeg klarer ikke. Vi vil ikke ha mer. Greit, det var det lokale nyhetene.